Spengelus. Svartos, ja. Ja. Se på all den diesel, da. Ja. Nå blir den borte. Det meste av det. Ikke borte, men... Ja. Så kan du se dieselen. Hæ? Den dieselen er skummelt. Ja. Han ryker jo ikke så mye nå, men... Han ryker jo, men... Jo, men det er ikke sånn superille, for nei. Det er kaldt. Men det er flaket med diesel her, som er... Skummelt, ja. Det kommer jo bare mer og mer. Det slutter jo ikke heller. Hæ? Og din står og ryker det nå? Nei. Fy faen. Det helt jævlig. Ja, det var seriøst ille også. Det ille, ja. Nå går brannalarmen.